kanskje det nok de fire kanskje som gjør opp om de øverste plasserne her. Hadde det vært hyggelig for Jay, som han fikk med seg en medalje inndørs. Husker du at han ble nummer fire i VM-finalen på 200 meter i Daegu? Var det 60 meter? Jace i bane 3. Ja, en meget jevn start. Jace er ikke raskest ut. Det italiener, og så kommer briten. Og spiller fransk seiertrøp. Jeg tror vi kom. Sannsynligvis var det prins på 6.48. Det årsbeste i verden i tilfellet. Men det var helt jevnt der. Britene hjelper hverandre opp. Jace Mabel nummer 4 her, gjorde han ikke det da? 6.48.